Brynepoddene. Fellesferien er i gang, og Brynepoddene de også er i gang. Og nå i dag så skal vi innom PostNord og litt Norsk Tippingligaen. Skal vi innom litt PostNord, for der følger vi jo begge med. Det gjør vi. Vi har et øye på Rogalandslaget selvfølgelig, og ser litt tabeller inn i nye, så vi skal da over Boknafjorden og opp til Vard, og så skal vi ned og snakke litt med kjenningene våre i Egersund. Så må vi litt innom, som du sier, på PostNord-ligaen avdeling 1, så ikke så mange i Rogalandslaget, men der leder jo Kongsvinger suverent med Hødd på andre plass, og... Ullkisa, mener du? Ja, for nå ser jeg på en tabell ifra 2021. Det er aldri noe sjakk, Trekk Asker. Det er det ikke. Det er Eden Mad, som vi sier på Jæren, nå på selveste Kumletorsdagen, så vi får... Følger med på det rette, men Ullkisa med Steffen Landro leder jo ganske suverent der, og Hødd jager etter de gamle klubben til Kevin Knappen, så det skal jo bli spennende hvordan det også går. Vi skal da videre, og selv om det er ferie, så sender vi, og du Øystein, du har hatt deg en liten ferie. Ja, jeg har vært en tur i Oslo, og der snakket jeg med ganske mange interessante folk, og når det gjelder da, nå har jeg funnet den rette tabellen her, og der ligger Asker på bånd i den avdelingen. Og det er faktisk en grunn for det, for de sliter veldig økonomisk, og Vegard Skogheim kommer nok til å forlate skuter, for de rykker ned, og det var litt tanke på at de hadde brukt noen penger etter Sander Berge gikk til Sheffield United, og de pengene hadde de ikke fått, så det er litt der det ligger faktisk, men de sliter. Men som sagt, jeg var i Oslo og snakket med Morris Back, denne legenden som spilte på Camp Nou for Lyn i kvartfinalen i Europacupen på... Var det 60-tallet, eller var det 50? Nei, det var i 60-tallet, men jeg tror det var semifinalen, og de måtte spille begge kampene i Spania, for det var så kaldt i Norge at de ikke kjenne å spille fotball på den tiden. Det er ikke sånn som i dag med all slags kunstgras og undervarme og sånn, men Lyn, Øystein, det er jo et gammelt storlag. Jeg husker jo de fra Bryne, de kom og spilte her, og var jo et godt norsk lag, så har jo skikkelig havnet på dunke de siste årene. Men du traff noen folk der som fortalte litt om hva som skjer i den klubben hvor Jan Halvor Halvorsen er selvfølgelig trener. Ja, jeg gjorde det. Jeg snakket med styrelederen i AS til Lyn. De har jo delt opp klubben i Lyn fotball, som da Jan Halvor er ansatt i. Du har breddeklubben Lyn, og så har du på en måte skiklubben Lyn. Veldig interessant, der føler jeg at vi må ta litt grep med i Brynepodden og få veta litt mer, for det var en klar filosofi, og det virker jo bondsolid når jeg så det, og nå skal Jørn Halvor fortelle litt i løpet av denne podcasten hvordan situasjonen er, men det var kjekt å se det igjen, og de kommer til å være i Obos innen ikke så mange år til. Litt sånn Oslo, beste vestkant, Bislett stadion, hvordan var det å være inne på gode gamle Bislett igjen? Nei, det var stas faktisk. Det var utrolig gilt. Du tar trikken opp, der er pøppa 5 meter ifra, sol og godt vær var der. Så det var litt sånn nostalgisk, og når det første du møter på Morris Park der, så er det mye kultur i veggene, og Bislett var gjerne fin i den, altså kjempegod grasmatte, og vi skal også høre at Jan Halvor slakte jo banekapasiteten i Oslo, så at de får spille på Bislett er jo kjempebra, og nei, det var en gilde tur, og så før, kan du si det, før jeg var i Oslo, så var jeg innom Notodden og snakket med Magnus Erga og hørte litt av situasjonen der. De har fått en del forsterkninger, nye keeper blant annet, noen nye stoppere, så de tror jeg klarer seg. Det får vi håpe. Magnus er jo en venn av Brynepodden, så vi får håpe. Men du var jo ikke på tomme til Bryne og Bislett heller. Det er lag som spiller på nivå 4, altså 3. divisjon. Du kan forvente at det er 20 mann igjen, men sånn var det heller ikke på Bislett. Nei, der på Bislett så var det vel, tror jeg, 400. Det var pyro og skikkelig god stemning, og det var litt løye. Simen Ness var der jo, spilte på Frøya, og han spilte jo i Bryne, og var et talent som ung, og han fikk gjennom og så enormt, og det var underholdning rett og slett, at nummer 77, hei, har du penger til bussen hjem, og sånn, så det... De hadde litt den gnisten, og det var litt gøy å liksom få den gamle gnisten på en fotballbane igjen. Men Notodden, altså, det er jo noen fine stavkjerker i nærheten, og de har jo bluesfestival og hele pakken, men
Kan du si litt om hvor stået var i den klubben? Det er jo en klubb som vet har fått mindre å rytte med i de siste årene. Ja, og det, nå husker ikke jeg han hovedsponsoren som var, men han har jo trekt seg ut 100%. Han bygde jo stadion, spurt inn mange millioner. Jeg forstod det at han var helt ute. De får låne den nye stadion mot at de drifter den selv, men det er en stor og flott stadion. Det koster jo en del millioner. De har mindre å rytte med, men klart, de har jo tross alt en budsjett på, var det 12-13 millioner. Det er jo ikke så lite, det er tross alt, men klart, det er som meg og deg, hvis vi skulle hatt mindre og mindre å rytte med hver måned og hvert år, så blir det jo en greie mentalt, så... Jeg vet ikke om de har livets rett. Det få folk bor der. Det er vanskelig å rekruttere for klubben, og de må til Sverige for å rekruttere. Men det var en god gjeng, men det er litt sånn, når jeg satt der, så tenkte jeg, er dette drivverdig? Men er det også sånn at du føler at det er kanskje litt styrt avvikling, eller er det sånn at de enda prøver så godt de kan å holde seg i posten? Nei, de prøver så godt de kan. De har fått inn nye folk, og de gjør alt virkelig de kan for å holde seg, og de vant jo siste kampen nå mot Ørn Horten ganske solidt, så jeg tror de klarer seg, men det er så spørs det videre hva de får inn, for de trenger en boost. Ja, og det er jo litt en utfordring med sånne i Hermedalen nye klubber også, å skape en fanskar. Vi ser jo det på Bryne, at det fremdeles er godt med folk, selv midt i fellesferien, og i Lyn, gammel storklubb, fremdeles godt med folk, selv om det er midt i fellesferien, selv om det blir flere folk i Oslo enn på Bryne. Men skal vi høre litt om hva disse ulike folkene sier om stået i PostNord, og så får vi høre litt til slutt hva Jan Halvor, hvordan han har det i Oslo. Når det gjelder Vard i PostNord-ligaen, så er det vel ingen andre enn deg, Kolbjørn Fosen, trener for Vard, så vet hvor situasjonen er. Og du har vært med i Brynepodden litt tidligere, men det var så lenge siden at det var på tide at vi tok en prat. Ja, veldig hyggelig at jeg fikk komme tilbake. Jeg synes det tok litt lange tid for det spurte igjen, men veldig bra for å være her. Ja, nå er vi jo holdt på å si 10 kamper før avslutningen på grunn av at Øygarden gikk konk, så dere har vel 10 kamper igjen, og litt blandet drops kan vi vel si om Vard så langt i sesongen. Ja, vi har jo et ønske om å være en god spillerutviklingsklubb, samtidig være i toppen i PostNord, i hvert fall kanskje kjempe om den andre plassen som kan gi kvalik. Det er vel det som vi jobber mot, i hvert fall. Så har det vært en tøff der, hvor vi gjerne ikke truffer på alle spillere vi ønsker å ha inn, og vi har hatt en del skader, så da blir det fort i andre enden av tabellen. Når du sier det med spillere inn, der var jo en del spillere ut før sesongen, og var det sånn i ettertid, var det bærebjelkene som forsvant? Og fortell litt om hvem som forsvant. Ja, det er det ingen tvil om, men vi er veldig stolte over det da, selv om kanskje noen i Vard skulle ønske at vi beholdt dem, men Vi har Thomas Kinn, som har vært i Vard i mange, mange år og vært en viktig brikke i garderoben og laget, en bra kapteinstype og ikke minst en veldig god keeper som gikk til Mjøndalen. Så vi er jo veldig fornøyde med at vi produserer spillere oppover. Og så har vi Erling Myklebust, som hadde vel en treg start når jeg var i klubben, men vi klarte å få jobbe han nå til å score noen mål igjen og få selvtillit, og da gikk han til Åsane. Og klart, når du blir toppskåret i PostNord, så er det vanskelig å bare hente han en ny som skal erstatte han. Da trenger de gjerne litt tid. Og så har vi jo som gikk til Egersund, som hadde vel 4 mål og 9 assist. Klart, da er det en del målpoeng vekk og sånne ting, men vi skjønner jo at folk som kommer fra Stavanger om, og de vil gjerne hjem igjen og spille der. Så vi er veldig fornøyde at vi kan få spillere opp. Og så hadde vi en veldig god stopper som gikk til Ståle Jørpeland, han Jasmin Bogdanovic, som nok var en bra, men det var nok ikke den største, det var ikke en sånn stor tap egentlig for oss, men vi har egentlig 2 gode stopper i der, men de 2 stopperne visste vi ikke at det skulle være skadet første del av sesongen, så det var nok, da var det litt tøft. Men nå i år så er det jo den første, holdt på å si, vanlige sesongen på 3 år, og var det noe forskjell, følte du, på inngangen i år kontra de 2 covid-årene? Ja, det var egentlig en veldig tung oppkjøring, for det var jo mye lenger vanligvis, men var jo blitt veldig god på sånne
sprint oppkjøring hvor det egentlig var bare, nå får du to kamper og så må du være klar, og det tror jeg liksom, og da var hele gruppen forberedt på å holde seg friske i den perioden og ikke gå på en smell, mens jeg tror som oss, som alle andre, at det har vært mye sykdom gjennom nå, for plutselig så var ikke covid så var bare det farlige, men det var jo slutt, folk sluttet å sprite seg, så fikk du jo alle de vanlige sykdommene tilbake, og da har vel alle trøbler med at alltid, det er alltid noen som er syke hver uke, og det har nok vært en veldig sånn utfordrende oppgave gjennom oppkjøringen. Så sånn sett så var det beleilig med en ferie også da? Ja, det er alltid godt med en ferie, det har vi ikke hatt så mye av på sommeren når vi er der. Da måtte vi jo teste, da måtte vi gå i ett på grunn av vi har ikke for å fullføre sesongen, så jeg tror spillere og støtteapparat har gått av en kvilepause og så være klar til høsten. Jeg ser litt på statistikken, dere er jo vært sånn greie hjemme, men så har dere vært litt svake borte, men faktisk bare en seier og fire tap. Er det noe det skyldes det? Eller har dere endret formasjon, eller hvor er det det trykker henne? Nei, for å være det så tror jeg det, sånn kort forklart, så er det nok at og på slutten når det er de fire siste kampene så har vi vunnet to og to uavgjort. Det er vel en av at vi har da kun gjerne byttet en eller to spillere til kamp for hver kamp, og det betyr at vi har spillere tilbake fra skade. Mens de andre kampene så har vi byttet kanskje 3-5 spillere. Så jeg tror det med relasjoner og til de beste spillerne spiller, det er nok avgjørende for oss. Litt om selve Puljo, altså Moss har jo vært ganske suverene gjennom hele året, og dere har jo en nykomling fra samme fylke i Stål der. Kan du si litt om Puljo i år kontra de tidligere år som du har vært trener? Jeg trodde jo før sesongen at gjerne det Arendal og Egersund skulle endelig liksom vise muskelen som de har, men så kom det en overraskelse med Moss at de skulle være så bra, men vi vet jo at de hentet en god spiller, at de har fått litt tilbake økonomien der, sånn at de kan satse litt, men det har vært overraskende. Så vil det jo alltid være noen nyopprykker som har gjort det bra, og det er både Stål og Ørn begynte vel bra, så det er vel Ørn som har holdt ut lengst per nå, så får vi se hvordan det vil være. Men hvordan gruppa er, og to sier vel at egentlig så skulle ikke de gjort det så bra i vårsesongen, så kanskje han er litt svakere da, jeg vet ikke. Men litt sånn for deres del, altså hvordan er det der med å få spillere til å komme til Haugesund? Altså dere er jo nummer to klubben i byen, selv om gamle verdfolk ikke liker å høre det, men kan du si litt, altså for dere ligger litt sånn Mudlå, Bergen og Stavanger, altså er det lett å få folk til å komme til dere, synes du? Nei, når du ser de siste kampene våre, så er det kun keeperen som kom utenfor. Resten kom jo fra Haugalandet. Så det er jo kanskje det laget i toppfotballen per nå som har mest lokale spillere, og det er vi helt avhengig av for å få til. Så det er jo veldig bra verd som har så mange lokaler og hele Haugalandet som klarer å få det til. Men det er vel ikke FKH som, FKH sliter vel litt med det samme som oss, og jeg var jo i Avaldsnes også, at du må hente spillere utenfra, og når vi skal hente spillere, så er det hverken lett å hente dem fra Stavanger eller Bergen, det er lettere å hente dem fra Sverige eller Spania eller Afrika på det, for å si det sånn, for vi har ikke noe studietilbud i Haugesund som slår Stavanger og Bergen, og det er nok det som er vanskeligst for oss, og derfor betyr det at det er ikke så kjekt å komme til oss, og da måtte vi nok ha hatt mye penger, og det har vi heller ikke, så da har vi liksom ikke så mye å lokke med, mer enn at vi har en god gruppe av treningskultur og sånne ting, så vi må jobbe med det lokale. De sier jo at Haugesund er arabere, men dere er vel den der Jordan-versjonen av arabere, altså de som ikke har så mye penger uten med, men kan du si litt, nå er det noen på vei ut eller inn nå i sommer? Ja, vi har vel både de to svenskene som vi hentet inn, de gikk jo ut allerede for en måned siden. Så der så har vi to unge gutter som skal til USA. Så der, og så har vi fire stykker som skal på prøvespill i, når vi begynner oppkjøringen igjen. Da har vi jo han Moses Liandas, jeg husker ikke helt hvordan det uttales, men han er vel på Brodd, skal prøve å spille hos oss, og sammen med han Louis Froren.
Og så har vi to stykker fra Polen som skal prøvespille. Og så har vi signert en spiller i dag, men jeg trenger ikke si navnet, for det er ikke offentliggjort. Men du kan si hvor han spiller på banen, for det er alltid interessant. Ja, han er en sånn indre løper eller offensiv midt, så han kan spille både 8 og 10, så det er forhåpentligvis en kreativ midtbanespiller for oss. Når det gjelder dette med PostNord, er det litt sånn PostNord sin forbannelse, det at du klarer ikke, de som er for dårlige, eller som sitter på benken i Opost, vil ikke gå til PostNord, for det at selv om de gjerne får tilbud om gode kontrakter, er det noe dere også sliter med? Ja, som jeg kan ta en spiller nå, vi har jo ganske god koll på gode spillere, og vi ville jo låne en fra Groruddalen nå. Han spiller ikke på Groruddalen, men han spiller på toalaget der, så toppskåret der. Og vi var ganske nærme å få han, men så var liksom frem og tilbake, og så nå ender han opp i Tromsø da. Så det er klart det er sånne ting å prøve å få de rette spillerne, det er ikke alltid lett der med. Men vi har jo, skal også ha litt om Eigersund i denne podcasten, og det er klart de skifter jo mest sagt halve eller hele troppen før hvert år. Dere har vært mer stabile, men PostNord har jo blitt virkelig en knalltøff liga å hevde seg i. Ja, det, etter det lagt om, så tok det nok noen år før det ble liksom veldig bra. Nå er det veldig, veldig bra, sånn at jeg tenker jo at, i hvert fall min tanke om norsk fotball, så tenker jeg at PostNord burde blitt med Obos-ligaen og Eliteserien om å være i norsk toppfotball, og så kunne du heller tatt den norske tippeligaen 3. divisjon og gjort den om som var i gamle dager, sånn at den kan ha litt mer lokale serier der i stedet for der, så blir det et større skille mellom 2. divisjon og 3. divisjon, for nå er det ganske mye penger som blir brukt i PostNord, så det skal holde hardt fremover om vi klarer å holde oss videre der. To somre på rad, så har du jo holdt på å si jobbet deg gjennom sommeren og liksom kun tatt litt ferie ut i november når det er på det fineste her på Vestlandet, men i år så har du virkelig fått litt ferie. Hvor lange tid går det før du klarer å dra ut kontakten og heve føden litt og virkelig slappe av? Nei, det vet ikke, du må ikke stille spørsmål, du burde sagt samboeren, men jeg gror da om det. Jeg tror ikke jeg er helt der, jeg er vel på telefonen i forhold til det, men inne i hytta i Ålfjorden så klarer jeg i hvert fall å koble litt av, men du er jo litt på hele veien, og så har jeg en pro-lisens jeg skal holde på med, så jeg får alltid litt tid til fotball. Ja, den pro-lisensen, kan du si litt om den? Det er jo, holdt på å si, det høyeste den har i Norge på trenerutdanning, og det er jo flere lokale som har vært igjen den siste år. Hvor mye har du lært av den, føler du? Ja, det er veldig bra. Det er mange flinke trenere og ledere i Norge, så det å være en del av et sånt kurs, da får du mye sånn læring gjennom de trenerene som er der, og ikke minst de gode veilederne som har. Så det er veldig kjekt og lærerikt, og samtidig et tøft utdanning. Vi må litt innom Avaldsnes. Der har du jo vært aktiv tidligere. Følger du med der ennå, og hvordan er situasjonen hvis du følger med, for det rekner jeg med du gjør? Ja, da, jeg har allerede sett to kamper i dag av G18-laget deres. Da har jeg selvfølgelig en bonusdatter der da, som spiller på det toalaget deres etter Avaldsnes, så de har nå mest sannsynlig gå videre der i A-spillet. Så jeg følger godt med på det, og så er det ikke minst i forhold til A-laget da, som er der. Og nå er det vel en god diskusjon hvor de prøver å invitere FK inn i media da, på å svare om de vil ha samarbeid om toppfotball der, for det er vel eneste veien er vel å få en sammenslåing av Avaldsnes og FK for at det skal være bærekraftig for de damene og jentene som ønsker å spille fotball og ha et seriøst tilbud. Vi har jo hatt en lang prat her med den daglige lederen i Klepp og om det systemet som en har ført i stand i damefotballen, og i grunnen så har det ikke betytt noe det som har skjedd i vår sesong. Altså du som nå har vært inne og står på utsida, hva synes dette, du om dette systemet der de nuller ut alle poenget for den sluttspill? Nei, det tar jo vekk alt som har med konkurranse å gjøre, og det er jo ikke meningen. Så det blir helt feil den måten de gjort det. Det er veldig bra for de som er i toppen. I topp 4 får jo en fantastisk reise gjennom hele sesongen, for det betyr noe. Og for de andre så blir det ikke tellende kamper før de begynner der, og det er jo ikke ønskelig. Så
det er veldig bra med sånn slutspill. Det viser seg i flere plasser i Europa at det har vært bra for det lever gjennom hele sesongen, men det at du nuller ut poenger, det gir ikke mening. Du må jo ha noe med deg for at du er der. Så hvis du kommer på femteplass nå og har 10 poeng mer enn de andre, og så skal du ende opp med at du kan rykke ned for du ender opp med null, så det, ja, sånn kan det ikke være. Så konkurranselementet må du ha tilbake, ellers så funker det ikke. Men det hadde vært greit for dere i verd å nulla ut poenget og så begynt på nytt i de høstsesongene igjen. Men hva ja, det er derfor vi tok ut og øyger han. Ja, stemmer det. Nei, men hva er målsetningen inn mot høsten? Og satser dere på og selvfølgelig å klatre, men det blir tøft å nå topp 2-3? Ja, det er nok langt unna. Da må vi nok ha rekka på... på de kampene igjen, tror jeg. De har 9 kamper på rad, så kan du være heldig å nå opp der, men det viktigste for oss nå er jo å holde oss i divisjonen og jobbe oss gjennom det, og så må vi ta vare på den gode momentum vi har inn mot ferien, for det var bra og håper at vi kan bruke det. Og så har vi 3 viktige kamper. Vi har 2 tøffe bortekamper borte mot Sotra og Notodden og de 2 første, og så har vi Stål hjemme, så enten så kan man vunne alle og egentlig si ha det til bondstriden, og så kan man tape det alle og stå med en fot ned i nedrykket. Så det blir en spennende start. Ja, nå er dere jo 5 poeng over nedrykkstreken. Føler du deg bekvem med det, eller hvor mye skulle du hatt til før du hadde sagt at det er greit nok dette? Ja, det, som trener så er det greit nok når du har klart det, så det må være når man har klart det. Så jeg må ha mer poeng, og jeg tror Notodden har et veldig bra lag. De har en av de beste spissene, så jeg tror ikke, det er ikke sikkert de rykker ned. Så at da er det noe andre man må ha bak oss, så det blir, jeg tror dette kan bli tøft det. Men det er jo det vi lever av, spenning, og den skal leve helt inn, Kolbjørn. Ja, du må nyte av ferien, og så får vi si tusen takk for du tok deg tid til Brynepodden midt i ferien, og lad batterien, og så får du skru av telefonen litt inn i mytler, så hun på siden av deg blir fornøyd. Ja, det skal jeg gjøre, så tusen takk for at jeg kom med, så håper jeg at det blir ikke så lenge til neste gang. Vi holder et lite fokus på PostNord-ligaen i denne Brynepodden, og da er det Eigersund. Vi må selvfølgelig litt innom mot Jan Bijan. Dere ligger på en fjerdeplass, og hvordan fornøyd er du med vår sesong? Jeg synes det er en helt ok vår sesong. Litt ustabilt resultatmessig, men synes tatt i betraktning de forutsetningene med så mange nye spillere som skal bli integrert inn i et nytt system, et nytt opplegg og ny spillestil, og så mange som skal bli kjent og disse tingene her, så synes jeg vi har kommet ganske godt ut av det. Ingenting annet enn en ros til spillerne mine for den innsatsen og arbeidet de har lagt ned denne sesongen her så langt. Når du skal integrere så mange nye spillere som du har blitt godt vant til, men hvis du skal si et par ting som er hovedutfordringer med det, hva føler du det er? Det er at du starter på scratch i forhold til å presentere fotballfilosofien. Det er ikke en, hva skal jeg si, uten å overkomplisere det, så snakker vi ikke. Altså, det er ikke bare å si, hei, nå setter vi 11 stykker sammen, og så må dere bare spille og finne ut av livet. Det er mye som skal på plass. Jeg har jo alltid jobbet etter disse her med 6-7 kategoriene som jeg setter opp i løpet av en preseason eller oppkjøring. Og da å gå gjennom alle disse herene på nytt igjen hvert år fra scratch, i stedet for på en måte kunne utvikle videre fra der man var forrige året, gjør jo at det tar tid. Det tar tid for enkelte spillere er gjerne ikke vant med å gjøre ting på den måten som jeg ønsker det. Folk er vant med ulike ting der de kommer fra. Selv når de kommer fra eliteserieklubber og diverse, så ser man at det er forskjeller i måten man tenker fotball på, selv her i Norge. Og da, jeg ønsker jo ting skal skje på min måte, og da bruker vi litt tid. Da må vi gi dem litt tid til å feile og snakke om det og analysere det og gjøre det i kamp, og så tar det rett og slett litt tid å måle det, og det mer de kommer ut i sesongen, det bedre ser det ut etter hvert. Og det er derfor vi historisk sett, siden jeg tok i hvert fall over, som alltid har hatt best høstsesonger, fordi at det tar så lang tid for at alle skal
finne veien sammen, og når høsten kommer så har på en måte man lagt bak seg en halv sesong, og folk har blitt vant med treningsmetodene, med opplegget, med spillestilen og filosofien, og ikke minst det å bli kjent med hverandre, og da glir det ofte litt bedre i høstsesongen, så vi får jo håpe at vi får en god høstsesong nå også. Sist vi snakket med deg, Odjan, så var det jo litt sånn i startgruppen, og dere hadde vel noe sånn litt sånn halslav nu har gjort det, som kunne tippe deres vei og sånn, men er det en kamp du kan si at det, nå føler jeg at det sitter sånn jeg vil ha det, er det en sånn vendepunkt i under den sesongen som du ser i ettertid at det, der begynte med å ligne det jeg vil ha? Veldig vanskelig, altså hele oppkjøringen så kjørte jeg jo en 3-backs-linje, vi spilte jo en 3-4-3 og fikk konturen av noe når vi møtte for eksempel Viking borte etter en tøffe koronaperiode, så synes jeg jo vi viste ganske bra igjen, men så kom vi inn i sesong og en del ting som ikke stemte helt, og vi hadde en del utfordringer, jeg endret formasjonen igjen til 4-2-3-1 og så kommer der, det er vel den Vard Haugesund-kampen borte, var vel starten på den sekskampers seiersrekken vår det. Og i den kampen der synes jeg vi spilte utrolig bra. Spesielt den første omgangen der kunne det sikkert vært 3-4-0 til oss mot et historisk sett vanskelig lag på bortebane. Og vi herjer med Vard Haugesund til tider den kampen der, og der følte jeg egentlig at vi traff noe som gjorde at de guttene sto litt mer sammen i forhold til det vi skulle gjøre. Og så har vi jo hatt seks på rad, og så fikk vi jo denne her Sandnes-Ulf-kampen i cupen der ja, jeg føler meg ja, ikke bare meg, men jeg føler oss ganske rana av han dommeren i den kampen der, som bare ga vekk seieren til Sandnes. Det synes jeg var tungt, og det satt nok litt hardere i enn det vi trodde. Og det var jo en periode da vi hadde 3 kamper på 6 dager, som var egentlig kanskje veldig, veldig heftig for oss. Så kom jo Moss rett i Sandnes-kampen, og så har vi hatt en liten sånn tunge periode da, etter det. Og etter Moss så kom jo Strømmen, og så... Så det har vært en tunge periode før vi klarte med maksimalt med fravær inn mot Ullern, der hadde 3 stykker på benken, og når jeg klarte å ta rier den seieren der var ganske sterk. Men jeg tror nok Vard Haugesund-kampen var et sted der vi følte at vi plukket opp en retningsendring i positiv forstand. Du klart ser på tabellen, og så leder Moss med 36, så har du Fløy på 30, og dere har 24 med en kamp mindre spilt, så dere er jo los der. Men jeg tenker litt sånn så Fløy, de holder på å rykke ned med et nødskrig, og så bare får de inn en del unge spillere fra start, nye trener, og så bare gønner de på. Er det ikke fare nå da for Moss og begge lag at de kan få 2-3 tap på ras, og så er dere der? Jo da, fotballen skjer mye, mye spesielt der, altså. Så jeg bruker egentlig ikke så mye energi på hva de kommer til å gjøre. Det viktigste for oss er å vinne kamper. For vår del så vi også nå, hadde vi jo en ypperlig sjanse til å ta den andre plassen før ferien når vi hadde hjemme mot Strømmen. Og uavhengig av alle resultater hadde gått vår vei, men så klarte ikke vi å levere i den kampen der, dessverre. Og da blir det litt sånn ubetydelig hva de andre kan gjøre og ikke gjøre, med tanke på seier og droppe poeng og disse tingene her, fordi at til syvende siste er det med som å levere. Og du får ikke større skrell enn disse to kampene vi har på hjemmebane mot Kvikkhalden og mot Strømmen. Det er to lag som med all respekt til de, vi burde hatt seieren i lommen. Vi hadde vel 2 alene med keepersjanser innen 20 minutter og spilt mot Strømmen. Og så slipper vi heller inn et mål 1 minutt etterpå og klarer aldri å hente oss inn igjen. Så det er oss det står på dette, det er eksakt alltid. Men jeg føler ikke, jeg frykter ikke hverken Moss eller Fløy i enkeltkamper, selv om jeg hadde en begredelig kamp borte mot Moss. Men det er ofte mye, mye ting som... Det er det som er litt sånn vanskelig med fotball også. Du går ut og du forbereder deg til en kamp, men så er det ting du, som er bak kulissene som du ikke kan på en måte snakke om eller vise til når du går inn mot en enkeltkamp, og så har du en dårlig prestasjon, og så ser folk kun på fotballen som skjer på banen, men man skjønner ikke helt tegningen bak kulissene og hvorfor man hadde plutselig gått fra 6 drage til å tape en sånn kamp. Så det
det är sådana ting så det som spelar in då. Men vi hade en dålig uppladdning inte den morskampen som gjorde att vi fick inte det utlöpet som vi önskade. Och det är en förklaring var galt för vår del i alla fall. Du har varit med länge på Snorod, Jan. Hur följer du nivån i denna avdelning och är kontra det du har varit med på tidigare? Följer att ledande spørsmål. Men nej, litt var det. Ja. Nej, alltså det har varit starkare på Snorliga puljor det har det. 2019 var kanske en av de starkaste på Snorliga säsongen jag har varit med på i alla fall. 2018 var ganska starkt och jag följer 2020 och 2021 var en god möjlighet med tanke på styrkenivå i de olika klubbarna. Men allt i allt med och är ju en del av styrkeförhållet i Puljor, så igen, man måste se på oss själv först i förhåll till nivået vårt, för vi är inte bättre än det vi visar med heller. Du hade ju i fjor i alla fall en del problem med skada, personell och folk som var ute. Hur har det varit i år? Du nämnde här att det var tre på bänken en kamp, men sån generellt har du fått förbättra något på det fältet eller är du lika vare för skada i år också? Nej, med mycket starkare bredd i år och större tropp. Och de tre som satt på bänken kunde lika gott att starta kampen. Så det som är lite annorlunda för oss i år är att vi har väl en 19 utespelare eller 18 utespelare i troppen per dags dato. Och ja, så att säga alla. Det är en väldigt jämn god tropp då. Så sådant sett så är jag väldigt heldig. För att om någon är skadad så sväcker det oss inte något särskilt i förhåll till att kunna gå in i den nästa kampen med samma plan och samma tankegång. Vi måste ändra spelestil eller mentalitet och dessa ting här. Nu hade vi mot Ullån så gick vi in i kampen utan en rene spiss då. De brukte två tiare i Adrian Bergersen och Heine Larsen. Så allikevel så det är de två gutta där som skårer om vi vinner kampen. Så vi klarar alltid och på måte, man har så pass goda spelare. Jävn goda tropp rätt och slett som gör att vi har flera strängar att spela på utan att ändra på spelestilen vår. Hvis jeg husker riktig, så var ikke dere et av de lagene som hadde spilt mot Øygarden før de gikk konkurs. Men du som trener som er oppe i dette og har spilt mot Øygarden flere ganger, hvor spesielt er det at det plutselig er et lag som bare får dufte midt i sesongen? Det er ganske utrolig. Man har jo hørt mye om allerede det året Øygarden riktig ned fra Obos. Så var det jo snakk om at de sleide økonomisk, så jeg husker det var mye snakk om det fra den tiden der, men man hørte jo om Nardo i fjor, var akkurat det samme. Før sesongen i fjor så var jo Nardo et par dager fra konkurs, men så klarte de mirakuløst å løse en eller annen, finne en eller annen løsning som NFF godkjente og litt sånne ting. Så, det. Så man har alltid den der, jeg satt egentlig og ventet på Øygarden også, at det skulle løse seg. Man satt aldri og tenkte at de skulle bare forsvinne fra jordens overflate på den måten. Der. Men sånn sett er det jo greit også for systemets skyld at det finnes den type konsekvenser at folk ikke kan bare bruke øvevne. Og går man jo igjen og ser på Eik da, og at hvert år drifter i grønt. Så kan folk si og mene hva de vil om økonomien, men vi driver jo for så over evne. Det er sikkert det best. Når det gjelder det med å drive over evne, så er det en sunn økonomi i Eigersund, sier du. Blir det noen hentinger nå i vind og vindu åpne inn mot høstsesongen, og er det noen som forsvinner? Mathias Liljestrand har dratt tilbake til Sverige. Og det kan fort være en spiller til, en og to spiller til forsvinner, men ikke så mye mer enn det, og så kommer det nok en og to spiller til inn i løpet av august måned. Kan du si litt om spillertypene du ser etter? Det er nok primært offensivt vi kommer til å få inn. Og så vil jeg ha litt, altså når dere jo undergjør 14 av 24 kamper, er det vel 10 kamper igjen sånn røffelig, eller dere har vel en hengekamp, men
gjør det noe det at det er litt kortere holdt på å si høstsesong i år, og at dere kan nå holdt på å si holde spurten helt inn? Ja, altså, jeg tror nok ikke en, to kamper utgjør den store forskjellen i det store bildet. Tvert imot, med, når vi ligger så langt bak, så hadde det kanskje ganget oss med flere kamper, sånn sett, at alle lag hadde flere kamper. Men vi tar til takke med det som er, og ser frem til å egentlig gjøre en god, god innsats inn mot høstsesongen, og så vet vi jo også at for første gang på lenge så har denne klubben her nå signert toårskontrakter med så å si alle i troppen. Og det gjør oss litt mer forutsigbarhet for neste år. Og ha litt sikte den veien der også, sånn at vi ikke bare... Nå er vi selvfølgelig i nåtid, men vi har også en fot i fremtiden. I gamle dager så var det jo sånn at folk i andre divisjon, de hadde drukket øl og spist grillmat i ferien og kom tilbake litt tyngre enn de var siste kamp på sommeren der. Hvordan opplegg har du lagt opp til spillere nå, og hvordan har det endret seg de årene du har vært involvert? Nei, jeg har hatt både grillmat og øl i ferien så langt, men spillerne er kanskje litt annerledes for. Men denne gjengen her som jeg har nå, jeg er bare positivt å si om det. Det er en seriøs gjeng som klarer å ta vare på seg. Samtidig som det skal være sunt å koble av litt nå. Det skal være sunt. Vi får ferie for en grunn. Og hvis ferien skal bli brukt bare for å opprettholde maskineriet i gang, så mister vi litt, motivasjon, mister litt overskudd når du kommer inn, og så fungerer du kanskje 3-4 kamper, og så kommer den down-perioden som varer lenger. Nå har vi hatt en liten ned-periode, og den var egentlig 2 kamper i serien, og så har vi bounset tilbake. Så viktig for meg at guttene mentalt bygger litt overskudd og klarer å koble av og gjøre andre ting, sånn at når de kommer tilbake så er de gjerne litt sultne, litt mer gire, og så har vi 2 gode uker å jobbe på før vi skal inn i første kampen. Så jeg kjenner spillerne såpass godt og kjenner såpass godt til de at jeg vet at de kommer til å ta vare på seg selv. Samtidig så skal de få lov å kose seg også. Du nevnte litt at det er en par tre på vei ut der, men er det noen av de som du har hentet, som du har vært ekstra fornøyd med, som du har liksom sagt at det her traff med? Ja, altså... vi har jo som sagt 15-16 nye spillere, så vi har jo truffet godt på så å si alle, mener jeg. Det er det ingen tvil om. Jeg klarer liksom ikke singla ut en person og si at det er treffen, fordi at jeg føler det er hele forsvarsrekken vår er helt nye. Midtbanen vår er nye. Angrepsrekken vår, det er vel kun Stian Mikkelsen og Dunsby som er derfra i fjor. Sånn at hvis du ser på startoppstillingen vår, så er 9 av 11 stykk nye. Så da kan du si at man truffer godt på de fleste når vi klarer. Det er viktig at vi deles der oppe på tabellen. Og når vi har kuttet gjennomsnittsalderen fra 28 til 23, det er ganske heftig endring det i en spillertropp. Og det går ikke bare på alderen, det går også på personalet som kom inn, så jeg føler egentlig vi har truffet ganske godt med rekrutteringen på samtlige. Og som jeg nevnte tidligere også, det viktigste for meg i den rekrutteringen her var at det var gode mennesker som kom inn, gode personer, lojale personer, og det har vi truffet veldig godt. Så vet vi at de er unge og de har litt å lære, og det tar litt tid, og vi må gjerne implementere filosofien på en annen måte enn det vi har gjort mot eldre spillere som er 28-29 år og har 10 år i karrieren bak ryggen sin. Så må vi gjerne bruke arbeidshverdagen litt annerledes for å lære vekk disse tingene som vi ønsker skal brukes i kamp og hverdagen. Så jeg er veldig fornøyd. Jeg synes vi har truffet veldig godt på så å si alle. Kanskje si noe på det. Det lover godt for høstsesongen, Ojan, og tusen takk for at du tok deg tid til Brynepodden igjen, og lykke til med høstsesongen, ja. Og ha en god ferie videre. Bare hyggelig, takk for det. God ferie til dere også. Jan Halvor Halvorsen, nå har vi overvært at Lyn har feid fløy av banen 6-1, og du har vært her nå i et godt halvår. Fortell litt om hvordan var det å komme til hovedstaden og til en gammel storhet.
Nei, det var jo, det er jo alltid en sånn utfordring, men det å få bygd opp, det å starte en god treningskultur og få bygd opp et godt kollektiv, det tar alltid tid, men jeg synes vi har kommet veldig langt på et halvt år. Nå har vi spilt 15 kamper, altså to av høstsesongen også allerede, og 12 seire, 3 uavgjort og 0 tap, så jeg er veldig fornøyd med spillergruppa. De har jobbet steinhardt, og vi er veldig offensive og positive i tankegangen. Vi har skåret utrolig mye mål, og ja, i dag kunne vi ha skåret 10, vi skapte jo masse, masse sjanser, så veldig fornøyd med det, og veldig fornøyd med den gruppa jeg har fått bygd opp, eller vi har fått bygd opp så langt, så, ja, så det ser veldig bra ut. Det er jo nivå 4, klart det litt ned fra det du er vant med. Hvordan har det vært å på en måte få selge inn dine ideer? Du har vel Tor Ole Skullerud er med å hjelpe litt, men har det vært enklere enn du på en måte tenkte? Nei, egentlig ikke, men det jeg var litt spent på var liksom dette her med å få skapt den der kulturen da. Lyn er, du vet, de lever på gamle minner, og det er ikke alltid lett at man tror at ting er mye enklere enn det det er, og nå har de jo prøvd å rykke opp i mange år uten å klare det, så målsetningen var for meg å komme hit og prøve å bygge opp et kollektivt godt lag, og som da spiller angrepsfotball, og som står sammen tykt og tynt, og det, der har vi kommet langt på 6 måneder. Dere leder jo tabellen, skal ikke si det, for du har alltid sagt det er en maraton, men det ser veldig godt ut, men skal du forsterke litt nå inn mot høstsesongen? Ikke mulig, fordi nå er det en av våre, han kom inn i dag, han flytter til Bergen og begynner på skole, så han forsvinner, så har vi latt en gå til Eik Tønsberg, som ikke spilte så mye. Så det er egentlig 2 mann ut, og så kanskje det blir en til ut, og da må vi selvfølgelig erstatte de. Så det kan komme noen inn i. Men dere spiller nå på Bislett og trener på en annen plass. Betyr det noe, eller går det greit? Nei, altså det er jo, Oslo er en katastrofe når det gjelder bane, rett og slett. Altså kunstgressbanene er så dårlige, og ikke er det vanning på de fleste. Så den banen vi trener på oppå Kringsjø er elendig. Jeg skjønner ikke at den er godkjent. Det er damelaget som spiller Eliteserien spiller jeg på, men den er grusom. Men sånn er det i Oslo, dessverre. Men vi spiller jo hjemmekampen her, men likevel i så langt så har vi jo nesten bare spilt på bortebane. Vi har spilt 4 kamper her, tror jeg, hvis ikke jeg tar feil. Resten har vi spilt borte enten på denne Åsen, Nordre Åsenbanen til Skeid, og så har vi spilt 1 kamp opp på KFM-banen, og der må vi spille første hjemmekamp på høsten, på grunn av da er det konsert her. Så sånn sett, så med å ha spilt så mye bortekamper, så er jeg veldig fornøyd, men det er deilig å spille her. Du ser jo selv, banen er fin, de klipper den kort, det er vanning, og vi trener her 1 gang i uka, dagen før kamp. Så det er også veldig bra. Så jeg er veldig fornøyd med den hjemmebanen. Det her er jo litt, altså det er jo en stadion, for å si det sånn. Men siste spørsmålet, hvor har du spilt her selv? Ja, den siste gangen, det var første landskampen til Drillo mot Kamerun, 6-0. Det ble 6-1, det var mest av det samme. Nei, ja, 6-1 ble det. Det også? Ja, jeg kom inn og spilte andre gang, så det var siste gang jeg spilte her. Så spilte jeg cupfinalen her i 1980, Porsche. Nei, ikke cupfinalen, men hva heter det da? Norway Cupfinalen på junior i 1980. Porsche mot et dansk lag vant vi 6-0 og spilte her. Som du vet, det er mye, mye tradisjon på Bislett. Takk for praten, Jan Halvor. Lykke til med høstsesongen. Ja, og jeg hilser til alle brynehjerter og laget og trenere og alt, og ønsker de lykke til videre i sesongen. Brynepodden, de har hatt en god prat med både Kolbjørn Fosen i Verd, Eugen Bijan i Egersund, og en god kjenning av Brynepodden i Jan Halvor Halvorsen, og det var kjekt å høre fra han igjen. Det var det absolutt å høre fra Jan Halvor igjen, en veldig ny hverdag. Hvordan inntrykk fikk du av Jan Halvor der, koset han seg? Ja, det så skikkelig sånn ut, og det ser jeg, vi imponerte seg snakket litt sånn off the record, at han hadde fått satt sitt preg på laget grele fort. I Bryne tog han jo et år, og vel så det, og her satt det klakk, klakk med en gang, og de rykker suverent opp. Det ikke, hvis de ikke gjør det, så forstår jeg ingenting, for de var mye bedre, og det fungerte, og det så også han dreivs. De hadde en god strategiplan. Tor Ole Skullerud er med, han kommer til å bli jobbet i TV2 i Premier League-studio, så han kommer til å være mindre involvert i Lyn. Han er en 20% stilling nå, og det kommer han til å ha videre. Så
Nei, jeg har litt tro på det prosjektet der, og så er det jo Veste Vestkant, vet du, og hva de sier, Lyn, hei, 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 er det ikke det? Det er vel noe sånt, men litt de to andre kjenningene, Fosen er jo i stund siden vi har snakket med, som han påpekte, og Ojan snakker vi jo til ganske ofte, men hva tror du nå om Vard? Det er jo litt under pari for deres del. Ja, det er det, og det er suksess som vi snakket litt om Notodden også. Det er klart, og Stål skal vi også komme inn om senere i denne brynende podcasten om noen veker, men det er klart, på snoret blir tøffe. Vanvittig tøffe, det ser du. Det er ikke noe walk in the park, og Vard har jo vært topplag i mange, mange, mange år, og så nå sliter de såpass, så det... Nei, det blir... Men det som han sier, Kolbjørn, skulle gjerne vært under norsk toppfotball. Ja, og så er det jo litt sånn som har sett med Egersund, altså det har vi jo også sett i Obos, skjer ofte vel, et lag vinner 6 kamper bra, og så er de helt oppe i toppen, så du kan liksom ikke forutse noe heller. Nei, og du ser det sånn som de tar det, vi snakket jo med Roger Risholt i Arendal, det er klart de presterer og presterer, og så taper de bare 8-2 for Ørn. Altså det er jo sånn, du begynner jo å lure på om det er kampfiksing inn i bildet, men det er helt koko, det er litt sånn som Obos, det er litt sånn koko-liga. Ja, og nå kan vi jo ta to om Obos også, siden vi er midt i sesongen der igjen. Det har begynt å bli litt sånn klassisk Obos nå, at alle slår alle utenom det ene suveren laget som rykker opp, det er jo Brann. Ja, det er ikke noe å diskutere. De rykker opp. Men nå er jo Bryne skal ha Stjørdalsblink borte nå til, på mandag, og det er en must win. De kan ikke tape, men de ser jo så svage ut, de tre i bånd der, men klart, Scheid har jo penger da. De fikk jo mange millioner for dette her pornohagen, for å si det sånn, og der har de valgt å ikke bruke på spillere, de skal bruke det til klubbdrift, men så er det jo det. Når det kniper om de da bruker de allikevel. Ja, det vil vi jo få svar på ganske kjapt, for vinduet er jo i ferd med å gå opp, og etter hvem forstår, så kommer det kanskje noen ut til Bryne også, vi vet ikke hvem og hvor og sånn, men det er ting på trappen antagelig. Det skal bli spennende å se det, for Bryne er jo per dags dato, hovedsak består av spillere med PostNord-erfaring. Men skal vi si litt om Obos da til slutt inn mot Stjørdal? Altså Stjørdal er jo også på konkursens rand. Vi har snakket om økonomi her tidligere. De har sagt at spilleren som vil kan gå nå. Det blir jo interessant å se hvordan det laget blir svekket. Men så er det de to Oslo-lagene også som sliter. Mm. Grorud, men de har jo, jeg tror jo Grorud kan komme, for de har jo en del landslagsspillere på U-landslag og så videre. Og Scheid, de vet vi jo har midler, men det er klart Grorud har jo tapt de siste 5 og... Og blinke ferdige, tror jeg. Men jeg er redd, hvis Bryne ikke slår Stjørdal nå, så tror jeg det blinker et blått lys, da det blir knalltøft. For det er klart, nå er det 5 poeng opp, eller det er 4 til Åsane, og så kan vi jo nevne at Sandnes slo Start bort, og Start, de er jo også hektet sånn sett av i toppen der, så men ja, Brann rykker opp, så står det mellom Stabæk og Mjøndalen, selv om de er voldsvake, ikke tror du? Ja, jeg er litt usikker på Mjøndalen, men det er kollapsen som de har hatt, for de virker jo veldig solidt i starten, og fikk jo hangla med seg disse 3 poengene mot Bryne, der Bryne i hvert fall skulle hatt 1 poeng med seg. Men vi får se, men det er vel Obos-lagnad, som vi sier på nynorsk, at det utvikler seg sånn. Det er liksom en tetgruppe i starten, og alle snakker om det, at det i år blir det annerledes, men så er det det ene laget, og så er det resten som skal, så er det likt resten, så skal resten gjøre opp om det der kvalikplassene. Så for Bryne sin del, så har vi vel snakket om det, meg og deg, Øystein, at det handler jo først og fremst om å overleve i år, tror du ikke det? Jo, det er det. Og vi kan jo nevne at Raufoss, der har jo han Haugen gått tilbake fra etter lån fra Viking til Raufoss, tilbake til Viking, på grunn av han ser, jeg klarer ikke å si det, han der og så gikk til Brøndby. Sebulonsen. Ja, takk. Og erstatte han der. De har jo også gjort det veldig godt, men de er jo i blodrøde problemer økonomisk, så det blir løy å se hvordan det går. Så det kan jo være Bryne blir reddet av gongongen. Det kan det, og det er heldigvis for Brynes en del, så er det ikke Bryne som er blodrøde i år, selv om de har røde drakter og har erfaring med sånt. Så det ser jo ut som det er litt... ting på gang, og det får vi veta litt mer om neste vega, for da har vi to spennende gjester, Øystein. I hvert fall en. Christian
Kalvenes ifra Brann, og så vi skal ikke røve den andre hvis det blir det. Det må vi holde litt skjult, det må vi ikke det skal. Jo, vi må ha litt hemmeligheter her i sommervarmen. Nå har vi jo hatt noen fine dager på Jæren, og nå kommer vi jo tilbake til vanlige jærsommer. De kommende dagene, så da er det vel tid å logge inn Brynebåtene og høre på litt gamle sendinger i tillegg. Og hvis du vil støtte oss, så har vi et VIPS-nummer, Øystein. Det har vi, og det skal du få om jeg klarer å huske det i hovedet. Det er nummer 610828, 610828. Følg Brynepoddene på våre sosiale medier, og vi skal også på en lang tur i høst, så den skal vi fortelle mer om etter hver. Tusen hjertelig takk for du hørte på Brynepoddene. Øystein Nygaard og Asger Ueland takker for å følge, og fortsatt god sommer. Brynepoddene.